fredag. Nå er tennene pusset, og pysjen er på, og kinnene er nusset, og det er soving nå. Nå ligger du i senga, og snart sovner du nok. Og beina og hodet og hele din kropp skal snart få sove. Men kan du love å ikke sovne før jeg har fortalt deg det fine og rare som skjedde med meg? I dag vekket mamma meg. Jeg var så trøtt i dag. Det er fredag, og i morgen er det lørdag, så nå må du stå opp, sa mamma. Senga var så varm og så myk og så lun. Vil du ha 2 skjeer honning i melken din i dag? 2, sa jeg. Ja! Og sto opp veldig fort og tok på meg genseren. Det er ikke ofte jeg får 2 skjeer honning. På bussen møtte mamma en hun kjenner, og det var kjedelig. De snakket og snakket og snakket, og jeg dro i mamma, og hun husjet og hysjet. Jeg kjente at jeg ikke likte at mamma hysjet sånn. Fremme i barnehagen, endelig fremme. Jeg gikk inn og møtte de voksne i gangen. De heter Mons, Maren og Vidar. Hei, sa de voksne. Kom inn. Hva skal vi finne på i dag? Det er jo fredag, og vi er kanskje litt klare for helgen. Skal vi kanskje bare dra hjem igjen? Spurte Mons. Hæ? Ropte vi. Vi kan jo ikke dra hjem nå. Vi har jo akkurat kommet til barnehagen nå. Mammaen og pappaen vår er jo ikke hjemme heller, og vi kan jo ikke være alene heller. Har det rablet for deg, eller Mons? Jeg tuller, sa Mons. Kanskje vi skal male litt i dag? Ja, sa vi. Hvem finner fram penslene? Hvem finner fram maleskrinet? Har vi funnet ark vi kan male på? Vi satte oss alle sammen. Jeg holdt hardt i penselen, og jeg malte fort over arket. Opp, ned, bortover, nedover. Rød, blå, gul, ferdig, sa jeg. Sånn! Mons kom bort til meg og satte seg. Har du stått opp med feil pote i dag? Sa han. Jeg har stått opp med disse potene, sa jeg og pekte på dem. Er du ikke helt deg selv i dag? Sa Mons. Jo, det er jeg vel. Jeg er akkurat sånn som jeg var i går, sa jeg. Men Mons kikket på meg og sa ikke noe, og da kjente jeg at jeg var trist i øynene. Det er helt greit å være akkurat sånn som du er hele tiden, sa Mons. Men kanskje du er litt lei deg akkurat i dag, og det pleier du jo ikke være hele tiden. Jeg fikk en klem og kjente at det var godt, og jeg malte litt til. Jeg malte en sjokoladebrun kakaokopp med surt fjes, en fiskepinne med hale, en bukse med et buksebein, mamma med håret til alle kanter og en fugl. Jeg malte alle dagene, og jeg malte en buss, og jeg husket at mamma hysjet på meg. Da kjente jeg at øynene ble våte igjen. Og da kom Mons med klemmen. Og den var god. Jeg dro fra barnehagen da jeg ble hentet. På bussen kikket jeg ut av vinduet, og mamma spurte om dagen min, og hysjet ikke. Og jeg satte meg inna til henne. Jeg sa at jeg hadde vært trist fordi hun hadde hysjet på meg. Unnskyld, sa mamma. Jeg tenkte meg ikke om, det var dårlig gjort av meg. Og da gikk det bort. Akkurat som Mons sa. Jeg var ikke en annen, men jeg følte meg sånn jeg er hver dag. Hei, hei, sa pappa da vi kom hjem. I dag blir det sjokoladesuppe til middag. Ha! Pappa bare lo han. For han bare tulla, som han alltid gjør.
Vi spiser jo fisk hver dag, vi. I dag var det torsk. Jeg liker også laks og sei, og egentlig alle fisker som kan spises. Det var en opp- og neddag i dag. Det var en hit og dit uke. Men det var en fin uke. Nå er tennene pusset, og pysjen er på. Og kinnene er nusset, og det er soving nå. Nå ligger du i senga, og snart sovner du nok. Og beina og hodet og hele din kropp skal snart få sove. Og kan du love å drømme om noe fint og rart, min venn? Sov godt, til vi høres igjen.